Velkommen til Fotballfamilien, en podkast for deg som er glad i fotball. Som alltid er undertegnede Anders Solfrid Jerseth, og oppe i Molde sitter lille junior Sander Jerseth og venter spent på Molde mot Legia på torsdag. Ja, det blir faktisk i dag når vi legger denne episoden ut, da. Ja, ok. Men jeg må jo si, skadeproblemer allerede nå. Hva i alle dager er det dere holder på med der oppe? Ja, nok snakk om det. Nei, ok. Du, jeg må jo si, som jeg sa til dagens gjest, du henter fram spennende historier om dagen. Dagens gjest må jeg innrømme er veldig spent på å bli bedre kjent med. Så jeg skal bare liksom gå rett til saken, så skal jeg si velkommen til oss, Håvard Hetle. Tusen takk for det. Du, jeg må innrømme det at Sander gjorde meg oppmerksom på deg. Jeg har gått inn og lest litt om det, så som sagt, jeg synes du har et kjempeviktig budskap og historie, men for det brede norske fotballpublikum, hvis noen da er like utdaterte fossiler som meg, kan du si litt om deg selv og din bakgrunn? Ja, jeg heter Håvard Hetle, og jeg kommer fra en liten plass som heter Breim i Nordfjord på Vestlandet. Og jeg er da 21 år gammel akkurat nå i februar. Og jeg har da tidligere vært keeper og blant annet innom Sogndal-systemet. Og vært på diverse U-landslag og litt den type ting. Riktig. Så det er vel sånn i de store trekkene. Og så har jeg jo da havnet i den situasjonen at jeg måtte gi meg allerede som 18-19-åring da, på grunn av diverse utfordringer. Så nå er jeg på en måte mest engasjert i fotballen som trener og keepertrener da. Ja, og du er ikke gamle karen enda. Nei, det er jeg absolutt ikke. Så det var dessverre en kort karriere, men jeg har i hvert fall lært mye av det nå. Jeg håper at andre kanskje kan lære noe også. Det skal vi virkelig komme mer inn på, Håvard, og jeg har masse spørsmål til deg i forhold til det, men litt sånn, hvor som trener, hva gjør du sånn i det daglige nå, så i trenergjerningen? Jeg er med på det lokale herrelaget, det heter Sandane, som spiller i 4. divisjon, og der har jeg da hovedsakelig da trener for min lillebror. Så som er da født i 2008. Så det er han jeg hovedsakelig følger opp her på Sandane. Og så har jeg er med på i kretssystemet litt sånn når det trengs og på de lagene som ønsker. Og så har jeg vært litt til og fra Sogndal, men per nå så er jeg ikke med på et lag der. Men gjennom hele fjoråret hadde jeg gjerninger i Sogndal som jeg var med på jeg var med rundt lag i Sogndal da. Spiller du noe aktivt nå på noe lågere nå, eller er det ingenting fotball selv på deg? Nei, ingenting. Det lokale herrelaget skal broren min få lov til å skinne på. Så det overleter jeg til han. Ja. Jeg husker jo veldig, veldig godt deg fra Våre neste menn, og som er en serie på TV2 da, for som de som ikke vet om det. Vi hadde jo Håkon Grøtland som jeg snakket litt om den på, men jeg husker jo veldig mye godt for deg, og du var en som kanskje utmerket deg litt ekstra på kanskje litt andre, og du ble jo en nesten litt hovedfigur. Men kan du ta oss og fortelle litt om hvordan liksom starten på din karriere var, og hvordan han var i starten? Ja, altså, jeg begynte jo som de fleste keepere med at jeg hadde en eldre bror som trengte noen å skyte på. Så da begynte jeg vel allerede som 6-7-åring å stå i mål ute på plenen. Og så bestemte jeg vel meg egentlig da jeg var 8 at det var keeper jeg skulle bli da. Og litt av bakgrunnen for at det var det som fenget meg var liksom den der å ligge ut på plenen og kaste seg i grettet og bli skitten på klærne og virkelig bare kjenne på den der barnslige gleden med å jakte etter den ballen da. Det var vel på en måte det som tok meg sånn i utgangspunktet. Og så ble det jo til at når man bor på en liten plass og der det er litt færre unger enn hvis man er i en større klubb, så spiller man jo med folk som er eldre, så
Så på et tidspunkt så spilte jeg vel både med de som var like gamle, de som var 1 år eldre, de som var 2 år eldre, og de som var 3 og 4 år eldre. Så det var jo noe som jeg satte utrolig stor pris på i, kall det de første 4-5 åra av min keeperkarriere, hvis det går an å si. At jeg på en måte alltid hadde noen. Hvis jeg var inne på banen, så var det alltid et lag jeg kunne være med. Og jeg fikk alltid være med på kamp hvis det var noen som trengte en keeper. Så når jeg ser tilbake på den der første, de første 3-4 åra da jeg var i barndomsklubben min Breimsbygda, det var liksom bare at om å gjøre å få spille så masse kamper som mulig, om å gjøre å få trene så masse som mulig. Og ja, det var rett og slett en utrolig sånn god periode når jeg ser tilbake på det. Supert. Du, jeg tenker jo liksom, vi har alltid et viktig åpningsspørsmål, for du har liksom allerede kommet inn på lokalklubb, lokale lag. Være litt sånn oppover i rekkene eldre spillere. Hvordan forhold har du til ordet relasjoner og relasjoner innen fotballen? Nei, det har jeg jo fått kjenne en del på sånn ja, både gjennom altså den tidlige ungdoms- eller barnefotballkarrieren min, og så da etter hvert når jeg kom inn i Sogndal-systemet og på en måte fikk kjenne litt på hvordan den profesjonelle fotballen fungerer. Så hvis jeg tar da barnefotballkarrieren min først, så vil jeg jo si at den aller viktigste relasjonen jeg hadde, var jo på en måte til de vennene jeg hadde på laget. Da var på en måte altså treneren var litt mer uviktig, fordi at det var på en måte altså den gjengen vi var som gjorde at det var gøy for meg å komme på trening. Og det var jo det at jeg hadde det kjekt på trening som gjorde at jeg ønsket å trene og trene og trene for å på en måte etter hvert få et OK nivå, da. Så det var selvsagt viktig at man hadde trenere som kunne rettleie, men når jeg tenker på relasjoner, så var det absolutt den relasjonen jeg hadde til alle de kompisene på laget som var den aller viktigste. Og så når jeg på en måte kom over i et mer profesjonelt system, så fikk jeg på en måte kjenne på den litt andre sida av det. Der man på en måte blir yngst, og det er litt større spenn i alder. Og som en sånn keepergruppe er jo veldig hierarki. Når du er nummer 3, så er du nesten usynlig, fordi det er så langt ifra på en måte det målet som du egentlig har, da. Og der hadde man kanskje litt feil folk rundt seg, og da at man på en måte får kjenne på at det å ha dårlige relasjoner som man på en måte er utrygg på, og som ikke gjør at jeg kan prestere sånn som jeg ønsker, da fører det til at man tar kanskje uheldige valg. Og man trives ikke så godt som hvis jeg sammenligner med den barnefotballen, da. At jeg hadde alltid gleda meg til å gå på trening fordi at det var vennene mine jeg skulle på trening med. Men når du sier på en måte litt sånn feil folk eller feil personer, tenker du da på en måte liksom på trenere og treningsmiljø? Tenker du på andre spillere, eller tenker du på liksom helheten i miljøet generelt? Nei, det første som slår meg, er jo det at når det er keeper, så er du i en veldig utsatt posisjon. Og for meg, altså jeg husker jeg var med på min første Sogndal-trening allerede som 14-15-åring. Og da husker jeg at det var noen sånne litt sånn i hermetegn pensjonister som på en måte var der for å avslutte karrieren sin. Og så når man da gjorde en feil, så fikk man på en måte bare ja, man fikk så hatten passa, da. Og for meg som da kom inn der var usikker og var i en helt ny situasjon, så førte det til at det, i stedet for at det ble et sånt jag etter den ballen, så ble det nesten en frykt. Fordi at de trygge relasjonene som jeg var vant med, og den tryggheten jeg hadde når jeg var med mine egne, den forsvant. Og så hadde jeg jo gode folk rundt meg òg, men overvekt av relasjoner som jeg var utrygg på, og som gjorde at jeg mista den tryggheten som jeg trengte for å ta de riktige valgene. Det førte jo da til at trivselen på en måte gikk ned, da. Jeg vet Sander har fortalt meg at du hadde på en måte litt sånn, i stedet for å ha disse store drømmene om å spille på den store arenaen rundt om i verden, så var ditt tidlige store mål å spille på Sogndal. Stemmer det?
Det stemmer, det stemmer. Ja, kan du si litt sånn hvorfor det? Hvorfor var det mye større enn de store ambisjonene om verden? Nei, det var egentlig fordi at jeg har jo alltid vokst opp med å reise til Sogndal for å se på kamp. Og jeg har utrolig mange gode minner der jeg f.eks. Brann Sogndal på 16. mai, der man på en måte det er fullsatt stadion, og det er liksom det er rivalisering, og man får et helt annet forhold til de spillerne som spilte da, enn f.eks. Manchester United eller ja, den type store klubber. Så for meg så ble det et sånt nært forhold til f.eks. Mathias Dingeland, da, som jeg var så heldig at jeg fikk se han på tribunen som relativt ung, og så var jeg så heldig at jeg fikk trene med han etterpå. Og for meg så ble det på en måte en så nær og sterk opplevelse at det var på en måte aldri noe no, at jeg trengte aldri ha noe større mål enn å på en måte komme i den posisjonen. Fordi at jeg vet at for meg så var det på en måte en så stor opplevelse å se på de jeg har med meg heltene mine, da. Og så få muligheten til å trene med dem. Ja, du fikk jo veldig tidlig proffkontakt med Sogndal. Eller hvor var ikke det veldig stort da for deg å få proffkontakt med den klubben du elsker? Jo, det var utrolig, utrolig stort. Og man ble kanskje litt blind når man Og skrev kanskje under litt for tidlig fordi man tenkte OK, her, sant. Og så, man tenkte at OK, nå får jeg en fin mulighet, og så blir man litt for gira. Og så glemmer man litt at OK, jeg er 15 år, jeg har god tid. Så i ettertid burde jeg kanskje tatt andre valg, men altså det var jo en utrolig stor mulighet, og da var det på en måte ingen andre ting enn å ta den, da, tenkte jeg der og da. Vi skal gå videre inn i dette, men jeg ble vel en ting jeg juksa litt i, Ludo. Relasjoner sånn, familien din i dette, har du på en måte litt sånn hatt en familie som på en måte har stått bak deg og backa eller drevet deg fram, eller har du på en måte litt sånn gjort mye av disse her valgene kun på egen hånd? Nei, jeg har hatt en veldig Altså, mine foreldre har vært veldig viktige. Jeg har hatt altså min bestefar. Han var vel kanskje den viktigste figuren i min karriere, sånn ifra jeg var Eller da jeg begynte å hospitere med Sogndal. Fordi han, uansett når det var, uansett hvor mange dager i veka, så var han der med bilen og mat, og så kjørte han meg. Så han er vel på en måte Når jeg ser tilbake på det, så er han på en måte den Kanskje den aller viktigste. Men så har man jo på en måte min far som alltid stilte opp og trente meg når jeg var yngre. Og som var der og ga meg råd, og som alltid stilte opp og så på kamper og den type ting. Og så hadde du jo mamma, da, som på en måte alltid var den varme og gode personen som man trenger når ting butter litt imot. Så jeg har absolutt hatt en familie som har vært veldig viktig. Ja. Fantastisk. Jeg tenker jo litt sånn, du sa noe med disse her, skal vi kalle det pensjonister nå da, som kommer hjem for å avslutte karrieren og er ganske høye på både seg sjøl og livet, kanskje. Jeg husker vi snakket med Zlatko Tripic og hans inntog i Molde, og hvor han sa blant annet at Magne Hoseth, han var på en måte som en sånn bikkje som var etter ham hver gang han gjorde noe feil. At han syntes det var veldig vanskelig i starten, men at han sa at seinere i karrieren så var han veldig takknemlig for det. Fordi at han på en måte skjønte at han gjorde det fordi at han ønsket på en måte å maksimere treningsutbyttet og bli på en måte liksom mentalt klar for å prestere. Men når jeg hører deg snakke, så tenker jeg litt sånn at det er kanskje noe som kan slå to forskjellige veier, litt sånn avhengig av hvem du er som person. Hva tenker du rundt det? Ja, altså jeg forstår veldig godt hans retorikk av det. Men samtidig så tenker jeg at det er litt måten det på en måte blir gjort på. I min sitt For at det var noe Altså, jeg skal ikke tale over en kamp, for det var noen som var veldig flinke, og som på en måte ga deg tydelig beskjed. Men etterpå så kunne de komme bort og si OK, du burde gjort sånn, og så hadde det gått veldig fint. Men så var det noen som I hvert fall sånn som jeg opplevde det med min personlighet og mine referanser, så ble det på en måte bare veldig sånn at man bare gjorde det fordi man var forbanna, fordi man ja, ikke hadde kontroll på sine egne følelser. Så måtte man ta det ut over meg som var ung og uerfaren. Ja, som ikke hadde det forsvarsverket som kanskje andre på laget hadde, da. Så jeg forstår veldig godt at når man gjør det på rett måte, så funker det for å maksimere det treningsutbyttet.
Men når det blir bare sånn et utløp for frustrasjon, så i hvert fall for meg så ble det, skapte det en veldig sånn sterk usikkerhet. Ja, og så tenker jeg, du har vært inne på det flere ganger allerede, det med keeperrolla, som er en veldig spesiell rolle. Og nå skal vi jo si at min co-host her, han var jo òg en ung, lovende keeper helt til høyden tok han. Men jeg husker jo, jeg ble jo satt til å være keepertrener. Jeg hadde ingen skolering annet enn på en måte litt sånn å ha spilt fotball sjøl. Og det har jeg vel et inntrykk av at rundt om i Fotball-Norge så er unge keepere alene litt sånn salderingspost fordi at en ikke har egne keepertrenere. Tenker du på en måte litt, hadde du noe sånn spesiell oppfølging som keeper den perioden hvor du på en måte liksom det begynner å butte litt mentalt? Ja, jeg har egentlig vært veldig heldig, fordi da jeg var helt ung, så hadde jeg noe som het Terje Kjellestad keeperskole, som jeg deltok på i veldig, veldig mange år. Og det var fantastisk, for da fikk jeg på en måte den basen som jeg trengte. Og så, når jeg på en måte kom opp på A-laget i Sogndal, så hadde jeg Geir Stenhjem, som er en fantastisk person, og en veldig flink keepertrener som var der og fulgte meg opp og backa meg. Så jeg hadde veldig god oppfølging av han i den perioden. Det hadde jeg absolutt. Og så, da tenker jeg også litt sånn i forhold til de trenerne og trenerapparat som var der. Opplevde du de at de fanget opp disse her mekanismene som foregikk på treningsfeltet? Eller tenker du på en måte det at de kanskje ikke nødvendigvis helt så hva som foregikk, eller kanskje forsto alvoret for en ung gutt, da? Det er litt både òg. Jeg vil si at det var noen som fanget det opp og på en måte prøvde å gripe tak i meg og ta tak i de problemer som på en måte begynte å utvikle seg. Men så var det jo andre på en måte litt sånn, litt viktigere personer i det trenerteamet også, som var litt av den samme gamle skolen selv, og som i hvert fall sånn som jeg oppfatter det, tenkte at det, ja, sånn er det bare på trening, at man skal stille krav. Og det er jeg jo helt enig i, men de må stilles på rett måte. Det er jo litt sånn, kanskje ikke like uttalt i alle kretser, men det er iallfall en slags sånn type uskreven lov, mer eller mindre, at en skal på en måte liksom tåle en del i en sånn type garderobekultur, og at en skal tåle en del når en er idrettsutøver. Hadde det vært lettere for deg på en måte liksom, hvis du f.eks. hadde en mentaltrener rundt deg i den fasen? Det som er litt morsomt, er at jeg hadde faktisk det. Ja, hvem da? Det hadde jeg. En som heter Ole-Erik Grinde. Han ja. er atter en mann som er helt, helt rå, og jeg skylder han veldig, veldig masse. Men det som er litt, altså det vi fokuserte på, var på en måte at vi prøvde å gjøre noe med det som vi kunne kontrollere. Men litt av problemet var at det gikk litt for lang tid og den usikkerheten klarte å bygge seg såpass sterkt før jeg kom i kontakt med han, at det var noe som på en måte var bygd der. Og så den usikkerheten førte da til at når man gikk på trening, så må man være livredd for å skuffe de man var på trening med. Og da ble det en sånn veldig sånn at egentlig så gikk man bare på trening for å please de man la kameratene, i stedet for at ok, sånn som det var før, at jeg gikk på trening for å at vi ble så kjekt det å kaste seg etter en ball, så ble det bare en sånn ja, høye skuldre og veldig sånn frykt opp for å delta i det miljøet. Ja, og vi vet jo det at det er en dårlig utgangspunkt å prestere ut ifra frykt. Ja. Men ok, så her er vi da i en ung idrettsutøver, en ung karriere som på en måte litt sånn er i ferd med å låse seg litt. Og så forstår jeg det sånn at det var rundt koronaepidemien at det her på en måte da virkelig låser seg helt. Men det skal jo, altså det blir jo feil å si at det låste seg da fra jeg var 15 til jeg var 17, for jeg hadde egentlig veldig god utvikling. Så det var egentlig ikke før da i koronapandemien at jeg på en måte jeg ble mer ekstrem og bestemte meg for at ok, nå skal jeg ta det neste steget. For at da var jeg på en måte begynt å lukte litt på han som var foran meg i køen da, i Sogndal-systemet. Og så da ting ble på en måte stengt ned og alt, så
sa jeg, bestemte liksom meg for at ok, når vi kommer ut av det dritet her, så skal jeg liksom være bedre forberedt enn alle andre som er på laget, da. Og uten at på en måte jeg var bevisst på det i starten, så blei det jo til en slags ja, overtrening. Og jeg utvikla sånn sakte, men sikkert spiseforstyrrelser, da. Som da, ja, blei veldig, veldig mye verre utover, ja, når jeg var 17 og 18 og ja, 19 og 20 år, for eksempel, på den måten. Så Men nå skal du få lov, så på en måte liksom, skal ikke jeg legge ordet som ikke jeg egentlig har hold for. Men er det sånn å forstå da at det er på en måte i koronaperioden at det her får en slags sånn utslag? Er det sånn å forstå? ja, det vil jeg absolutt si. For da sto man mer alene. Og så leste jeg litt sånn, brukte mye tid på å lese, ok, hva kan jeg gjøre for å ta det neste steget? Og så leste jeg på en måte om erfarne keepere, som for eksempel Jarstein, da, som ok, hadde gått ned litt og plutselig begynt å prestere mye bedre. Og det er jo ganske sånn enkel matematikk at hvis du er litt lettere, så er det lettere å hoppe høyt. Men til et visst punkt blir du negativ fordi man mister muskelmasse, og man mister på en måte energi og det overskuddet man trenger for å bygge de musklene man trenger for å hoppe høyere. Så det ble på en måte at jeg tok de valgene helt alene uten nok kunnskap, og da førte det til at istedenfor at jeg bygde meg opp, så brøt jeg meg bare mer og mer og mer og mer ned. Utover i det, ja, spesielt det koronaåret. Første året. Ja, det. Og så alt som skjer etterpå, det er på en måte som et resultat av at man har ødelagt, eller i hvert fall gjort veldig stor skade på både kropp og hode, da. Nå skal ikke jeg spore helt av her, men det er klart det har vært mye snakk om ungdom, psykisk helse, utenforskap, ensomhet i forbindelse med korona og etterpå. Jeg har kanskje litt sånn ut ifra mitt faglige ståsted vært litt kritisk til det, fordi at jeg tenker det var mye av dette her som starta lenge før korona, men korona gjerne forsterka det. Er det litt sånn å forstå at for deg òg så er det på en måte det her har en forhistorie, men at den der nedstengingen og at en blir veldig ensom og aleine i det, kanskje mer i denne utløsende faktoren som går i motsatt retning? Altså det er litt både òg. Når jeg på en måte har Eller nå i seinere tid, når jeg har reflektert mer over det, så ser jeg jo at jeg har hatt ting som kan ha vært utløsende faktorer. Fordi jeg har en sånn tendens til å bli veldig ekstrem på de tingene som jeg brenner for. Men samtidig så Min på en måte periode under korona, at det begynte å butte veldig veldig imot, førte til at jeg isolerte meg i mye større grad enn det jeg hadde gjort før. Så jeg vil ikke si at det var noe som på en måte hadde begynt å utvikle seg før covid, men det skjøt veldig fart under covid og ble sånn, ja, en veldig vond sirkel, da, som bare utvikla seg. Riktig. Men det er på en måte at du òg på en måte har sagt det at du er veldig ekstrem. Ble det òg da på en måte noe når du sitter alene og kommer i disse her negative tankespinnene? Tenker det òg da blir et ekstra lodd til det, på en måte? At du ikke har noen sånn motstand eller korreksjon? Ja, for at altså, et eksempel er jo at jeg kunne sitte og se på i stedet for å på en måte reise ut med de som jeg og henge med venner som jeg hengte med tidligere. Og så satt jeg på en måte og så gjennom treninga, og hvis det hadde gått dårlig, så kunne jeg kunne sitte og på en måte skrike på meg sjøl og se gjennom treninga, men jeg skulle likevel se gjennom hele treninga. Fordi at jeg visste at for å bli bedre til i morgen, så måtte jeg på en måte se hva jeg hadde gjort feil. Så når jeg ser tilbake på det, så er det helt urealistisk. Men det var på en måte Eneste ønsket jeg hadde, var på en måte å bli bedre og ta det neste steget. Men det er det jeg mener med at jeg ble veldig ekstrem på at det var på en måte ingenting annet i livet mitt som betydde noe i det hele tatt. Det var bare OK, hvordan skal jeg prestere bedre på trening i morgen enn det jeg gjorde i dag?
Men når jeg ser i ettertid, så var jo alt jeg gjorde i den perioden egentlig veldig ødeleggende, fordi at det tok vekk overskuddet mitt, det tok vekk gleden, det tok vekk ja, muskelmasse, sant? Alt blei bare veldig, veldig dårlig. Selv om på en måte eneste ønsket mitt var at det skulle bli veldig, veldig mye bedre. Men det er jo der den kunnskapen kommer inn, at akkurat der så følte jeg meg helt alene. Og at jeg bærte liksom hele min utvikling og min videre karriere på mine skuldre, og da ja, blei det dritt, for å si det på den måten. Vi må jo spørre deg òg, da, Håvard, i forhold til når du sier det her utvikles til en spiseforstyrrelse. Hvor alvorlig snakker vi om? Fordi at spiseforstyrrelser òg har jo en veldig range i forhold til både alvorlighetsgrad og hvilke typer forstyrrelser det er. Nei, altså, det er det som er litt vanskelig, fordi at for meg så jeg har en kropp som er veldig tung i utgangspunktet. Så de målene som legene bruker, blir veldig feil, fordi at det egentlig selv om jeg gikk ned 20 kilo fra det jeg var på en måte mitt tyngste, så var fortsatt den målet innafor normalen på den skalaen som legene bruker. Men det Når jeg ser igjen bilder når det var på det verste, og tanken på at jeg gikk ned 20 kilo på det meste, det er jo ganske alvorlig, ja. Men jeg var aldri innlagt eller noe sånt. Det var bare at det var veldig, veldig alvorlig, for å si det på den måten. Jeg husker jo deg som en ganske sånn Jeg vet ikke om det var noe med styrkene dine, men iallfall fra serien så var jo du kanskje mye større enn alle andre på din alder. Og man kunne jo etter hvert si at du ble mindre. Hvor tidlig eller så du alvorligheten sjøl på det? Jeg husker faktisk veldig godt den gangen da jeg skjønte at jeg var på ville veier. Vi var på kamp i Bergen. Vi skulle spille mot Åsane. Og så lå jeg på rommet der og skulle sove. Jeg var så utrolig sulten. Men så bare kjente jeg på at jeg fikk ikke meg til å ete noe som helst, liksom. For jeg var helt jeg lå bare og grubla og bare og tenkte. Så det er vel egentlig det blir sommeren 2020, da, at jeg skjønte at her var jeg på ville veier. Men så hadde jeg ikke motet til å ta tak i det, og jeg var på en måte så dypt inne i det allerede at jeg klarte ikke å komme meg ut av, rett og slett. Ja, hvor tidlig var det noen andre som måtte komme med tiltak, eller var det du til slutt som klarte å gjøre noe med det? Nei, altså det var vel Altså, på den tida så ble vi jo vegd hver dag. Vi ble vegd når vi kom på trening, og ble vegd når vi gikk hjem fra trening. Så Sogndal så jeg etter hvert at vekta mi bare raste nedover. Så da ringte de vel mine foreldre, og da begynte vi vel å gjøre noen tiltak. Men altså det var ingenting som fungerte, fordi at jeg bodde jo på hybel alene, sant? Og så styrte jeg meg jo egentlig sjøl. Så jeg fortsatte jo bare i det samme sporet, sjøl om ja, mine foreldre var veldig bekymra, og de hadde det på en måte helt forferdelig. Så gikk jeg på en måte bare i den samme vonde spiralen som var at faen, jeg skal bli bedre i morgen enn jeg var i dag. Så det blei altså ja, gradvis bare verre og verre og verre og verre. Egentlig helt fram til Ja, det var vel ett år etterpå. Da ble det jo slutt. Så helt fram til det så ble det bare verre og verre og verre. Det er heftige greier du snakker om, Håvard. Det må jeg si. Og jeg tenker det at jeg har lest på en måte at du har uttalt i en annen podkast at det her kan være et mye større problem enn på en måte det som kommer fram i realiteten. Og det tror du har helt rett i, både sånn idretten generelt sett. Men når du nå har jobba med det, skulle jeg si, hvordan type behandling har du hatt? Eller hvordan har du på en måte jobba med å få kontroll på spiseforstyrrelsen? Jeg har hatt litt forskjellig type behandling. Jeg har jo hatt litt forskjellige sånn psykologbehandlinger. Og oppfølging, tett oppfølging fra lege. Og så har jeg jo hatt han mentale treneren i Sogndal
Men han har vært veldig tydelig på at han kommer til å jobbe med det her. Han kommer til å jobbe med meg med andre ting, som for å skape en hverdag som er ok, da, på en måte. Få meg litt på beina igjen. Men det som Altså, jeg skal jo være så ærlig at det er jo ikke før i fjor høst at jeg faktisk fant eller kom til et program som fungerte, og som gjorde at jeg kom tilbake til ei vekt som jeg kan si er akseptabel for meg. Så det har vært en helt forferdelig noen helt forferdelige år siden 2020, som hvis jeg skal si det sånn helt ærlig. Fordi det har vært noen perioder gått veldig bra, og så andre perioder har det på en måte vært helt møk og rett tilbake til det verste. Så det har vært perioder der jeg aldri har trodd jeg skulle bli frisk. Og så ja. Denne episoden er sponsa av Jæren Sparebank. Det er som vi sier det på Jæren, det er jabbene som drar. Hvis jeg kan ta det litt sånn hverdagen oppi det, når du er oppi det. Du er jo en fyr som virker til å, som trenger mye mat, og da når du spiser mindre, og da har du kanskje ikke den energien du trenger til trening. Altså, hvordan er nivået på treninga? Må jo gå litt ned, og da tenker jeg på utviklingen. Altså utbyttet av treninga gikk i hvert fall helt vekk. Altså styrketrening, jeg trente alltid to økter. Det var liksom 7 dager i veka var alltid to økter. Men altså, jeg ble jo aldri noe sterkere, fordi at man hadde jo ikke overskudd til å bygge muskler. Men det jeg merka det mest på, var jo at man ble mer og mer, altså at mentalt så ble man mer og mer vekke. Man hadde mindre og mindre kontroll over følelsene sine. Man hadde mindre og mindre overskudd til å på en måte være utadvendt på trening. Og det skulle på en måte ingenting for å vippe meg over og få meg tilbake til den usikre 15-åringen som jeg var med en gang jeg kom inn. Så det var vel det jeg merka det mest på, at ja. Humøret ble veldig, veldig dårlig. Merker lagkamerater og sånn er mye da, eller vet du noe om det? Nei, altså det som var at i den perioden så hadde jeg på en måte aldri den gjengen som jeg var en del av da i laget. Og det var jo noe som var med på å forsterke det, at jeg fant aldri plassen min. Fordi at man var andre keeper, og man var liksom fortsatt yngst, og man hadde liksom aldri noen som man på en måte kjente seg igjen i og kunne være seg sjøl med. Så jeg ble stående veldig aleine sånn i gruppa, og det var jo noe som var med på å forsterke hele prosessen òg, da. Jeg skal innrømme det da, at jeg har ikke jobba mye med spiseforstyrrelser sjøl, fordi det krever nok en helt spesiell type kompetanse. Det er et veldig komplekst fenomen, for du må jo både jobbe med det kognitive, men du skal òg jobbe med det fysiologiske, ikke sant? Jeg tenker litt sånn i forhold til når du har jobba med behandling, og der du er i dag, da, hvordan føler du på en måte nå at du har sykdommen i sjakk, på en måte? Ja, det vil jeg si. At nå er jeg kommet dit at jeg kontrollerer den. Men altså, det er litt sånn en konstant kamp mot en sånn, ja, kan man si, en sånn jævel da, som vil at jeg skal tilbake dit jeg var. Og det var jo også noe som var grunnen til at jeg måtte ta steget helt ut. Fordi at når jeg på en måte var i en prestasjonssituasjon, så tok på en måte den spiseforstyrra delen av meg og helt over. Men nå når på en måte jeg ikke har den ambisjonen og de tankene på en måte lagt helt vekk, så er det større mulighet for meg til å på en måte slå meg til ro med at den stemma på en måte jeg kan skyve den mer og mer vekk, da. Så nå har jeg på en måte kontroll, men det er en sånn kamp nesten hver dag med at jeg må på en måte prøve å skyve den der spiseforstyrra delen av meg mer og mer vekk, da. Altså, nå nevner du situasjonen i dag, men så har jeg lest det for når du nærmer deg i hvert fall det å få litt mer kontroll, at du opplevde sjøl at din situasjon fortsatt ble litt skyvd vekk, og at den ble ikke tok en seriøst, at det gikk litt vekk for tidlig, da. Hvordan var det? Vil du fortelle litt om det?
Ja, altså, det var jo på en måte Selv om de på en måte visste hvor mye jeg veide, så følte jeg aldri at jeg fikk den riktige hjelpa tidsnok, da. Så der òg følte jeg at meg og min familie ble stående veldig aleine. Det var liksom ja, bare kom deg hjem, og så fiks det. Og man kan jo ikke forvente at på en måte hver eneste fotballklubb skal ha veldig mye informasjon, eller veldig mye kunnskap da, om den typen problematikk. Men altså, jeg skulle ønske at de klubben som organisasjon, akkurat når det var verst, at de hadde gjort litt mer for å være til stede for meg, da, i stedet for å på en måte bare legge problemet over på mine foreldre. Og de, altså, det var jo de som det kanskje var verst for at jeg hadde det akkurat sånn, fordi de så jo hvor sjuk De så jo før meg hvor sjuk jeg var, og det har jo vært veldig vanskelig for dem. Så når jeg ser tilbake på det i ettertid, så er det jo de jeg kan ha mest dårlig samvittighet for. At jeg på en måte har utsatt de for den typen belastning. Det er klart, jeg er jo enig i det. En kan ikke forvente at alle fotballklubber skal ha spisskompetanse på alle mulige problemstillinger, men det en kanskje kan forvente, er at fotballklubber òg tar på alvor og kobler på de nødvendige instansene i større grad. Og litt sånn som du sier, slå litt mer ringer rundt familie, nettverk og spilleren sjøl. Jeg vet jo på en måte fra tidligere sånne type behandlingsopplegg at familiebehandling på en måte òg har vært en del av det. Men du sier du bodde jo alene. Men har på en måte f.eks. nettverk, familie og den type ting vært involvert i den her tilfriskningsprosessen din, da, sånn at du har flere å stå sammen med? Ja, det har de. Fordi etter at jeg på en måte innså at jeg ikke kunne være i Sogndal mer, så flytta jeg jo hjem til mine foreldre. Og fullførte siste året på videregående her hjemme. Og da var det jo på en måte i store perioder altså mamma som styrte hva jeg skulle ete, når jeg skulle ete, og den type ting. Så hun var absolutt en del av den behandlinga og i den fasen da det var mest prekært at jeg var som sjukest, da. Du sier det du, når du flytter hjem, da. Hvis jeg, nå blir jo fotballen litt sånn uviktig oppi det, men føles det på en måte som en seier og et tap, med at nå må du liksom trappe ned med fotballen, som har vært en så stor drøm, men samtidig du går et steg i riktig retning for det, om liksom. Med tanke på sykdommen, da. Ja, nei, altså Akkurat den situasjonen der, så var det bare ei enorm sorg, egentlig. Altså, det var det er litt vanskelig å beskrive, men jeg var altså Det var vel Jeg tror nesten det gikk et år før jeg så på en fotballkamp eller så på noe som hadde med fotball å gjøre igjen, for jeg var helt knust, rett og slett. Jeg hadde på en måte mista det eneste jeg hadde i livet mitt. Og uten fotballen så var ikke jeg så veldig, veldig mye. Og heldigvis så kunne jeg på en måte distrahere meg med å jobbe med skole og prøve å gjøre det så godt som mulig der. Men jeg skal ikke legge skjul på at det ble grått mange tårer i spesielt den perioden rett etterpå, fordi jeg mista på en måte nesten hele identiteten min når jeg ikke var fotballspiller lenger. Du vet det, Håvard, vi pleier å si det, at det er kun to ting en vet i livet. Og det er at en er født, og en dag skal vandre ut av denne jammerdalen. Og alt imellom er jo et usikkert prosjekt, så vi er veldig avhengig av å ha noe som gir mening. Og det som jeg hører når du snakker, er jo at fotball har liksom vært meningsbærende for din del. Ja, Og da er det absolutt. jo helt naturlig å tenke det, at det kommer en veldig sorgreaksjon. Sånn vil det jo være om du mister noen du er glad i, eller miste noe som er så betydningsfullt for deg. Og derfor så tenker jeg det er jeg blir nesten litt sånn rørt når jeg hører på deg, fordi at jeg syns det er så fint at en ung utøver kan på en måte sette ord på sorg, da. For det tror ikke det er mange fotballspillere som faktisk snakker om. Har du på en måte litt sånn Hvordan har responsen, når du på en måte har fortalt historien din og gått litt sånn uten det, hvordan har responsen fra folk vært? Nei, jeg har jo fått veldig, veldig altså utelukkende positiv respons på at jeg på en måte har vært åpen om de utfordringene jeg har hatt, den historien som på en måte har blitt litt mer sånn en læringshistorie enn en solskinnshistorie, da.
Så jeg opplever at både klubben som altså organisasjonen Sogndal Fotball har tatt til seg veldig mye læring av det som vi har opplevd i laget, og som jeg da særlig har opplevd. Og så har jeg fått veldig masse fine reaksjoner fra folk utenfra som på en måte sier at de har opplevd noe av det samme, og som satt pris på at jeg kunne være med og fortelle min historie, da. Så det er godt å kjenne på at det at jeg på en måte har vært åpen om det, er med på å kanskje gjøre det litt lettere for andre da, som strever med litt av samme ting. Altså, nå skal ikke jeg ta det sånn helt ut, men jeg vil nesten si det at du i ung alder ble nesten litt sånn fotballstjerne uten at du nødvendigvis hadde spilt på noe i toppnivå. Og med det lovende talentet du var, og såpass offentlig da som kom på TV og sånn, så jeg kom jo det med at det er mange som følger med, sånn som meg. Og da er det sånn, jeg har sett sånn andre som fra den serien blant annet, som har falt litt vekk. Alle lurer på hvor ble jeg av han, hvor ble jeg av han. Får du mye sånn daglig fra yngre eller eldre som lurer på hva som skjer? Eller hva? I starten fikk jeg det, men det var jo òg en del av den sorgprosessen at jeg måtte bare koble helt vekk alt av sosiale medier som på en måte knytter meg til den jeg kaller fotball-Håvard, eller noe sånt. Så det har jo ført til at jeg på en måte den delen av meg har blitt lagt litt vekk, og det er jo med vilje for å på en måte gjøre den sorga så liten som mulig. Så nå er det mer at jeg får sånn når jeg er ute og trener kretslag, at jeg blir spurt om jeg er Håvard Hetle, da. Men det som var veldig, veldig kult, det var at jeg hadde de som var født i 2011, forrige helg. Og da fikk jeg spørsmål om jeg var broren til Erlend Hetle. Så da ble jeg veldig, veldig glad, fordi da var ikke det jeg som var stjerna lenger. Hvordan er det også å se andre som du har vært på landslag med? Nå vet jeg, sånn Mathias Løvik som er her, han har jo gjort det kjempebra. Du har flere på det landslaget som du var på, som har slått ut. Hvordan er det å se dem slå ut mens du ikke holder på med fotball lenger, eller spiller fotball sjøl i hvert fall? Hvordan er det å se det? Nei, altså, jeg skal jo være helt ærlig og kjenne på at det er jo litt sånn tosidig at man gjerne skulle ha vært der sjøl. Men samtidig så er jeg utrolig imponert av det Oskar og Mathias og Tobias og de får til. Så jeg er veldig, veldig imponert av det de har klart å få til. Og så kjenner jeg jo sjølsagt på det at hva om jeg hadde tatt andre valg og hatt litt bedre folk rundt meg, så kanskje jeg kunne ha vært i en annen situasjon. Men nå har jeg på en måte klart å slå meg til ro med at sånn er det, og sånn blir det. Og så må jeg på en måte lage mitt liv så bra som mulig, uavhengig av deg og fotballen. Vi må spørre litt sånn mer om hvor du skal heretter. Jeg har bare ett spørsmål til når det kommer til det med spiseforstyrrelsen og sånn. Jeg vet jo på en måte som du har snakka om at det kan være flere andre klubber hvor det her kan være et problem, ikke nødvendigvis bare knytta til mat, men andre mentale prosesser. Men spiseforstyrrelser har jo en opplevelse av veldig mange unge utøvere kan komme litt borti, fordi at det er veldig det der med å prestere, og det er ofte mange idretter, så er det også mye krav til det med vekt. Men det jeg også ser, er jo det at spiseforstyrrelser er jo på en måte gjerne en lidelse som du ikke blir kvitt, men du må lære å leve med. Har du fått noen sånne type signaler eller kunnskap fra behandlingsapparat hvordan du skal forholde deg til det i fortsettelsen? Nei, altså det her har jeg diskutert veldig mye med altså mine foreldre og de som jeg har vært i behandling med. Og jeg har lest en del om det òg. Og det de sier, er vel at når man først har utvikla det, så vil det alltid være en del av meg. Men så det å bli frisk, det handler på en måte mer om å lære seg å kontrollere det, og lære seg å håndtere de tankerekkene som oppstår, da. Pappa sa jo litt at vi skal komme litt videre til her og nå, og hvor du tenker framover. Men du har spiseforstyrrelser, men så fortalte du til meg at du er baker. Hvordan Ja, det er stemmer. denne kombinasjonen? Nei, altså det er jo litt morsomt. Det var jo Altså, jeg sa jo tidligere at jeg har en tendens til å Jeg trenger noe som Jeg trenger en retning i livet, da, hvis det går an å si. Så når jeg flytta hjem, så hadde jeg jo skolen. Men så når jeg ikke hadde fotball, så var ikke jeg så mye. Så da
Da begynte jeg på en måte å bake litt, og så det siste året på videregående så fikk jeg meg jobb i et bakeri før skolen. Og det utvikla seg mer og mer til ei interesse som jeg brenner veldig for. Og det er litt sånn ironisk at man baker når man har spiseforstyrrelser, men man får et helt annet forhold til det når man jobber med det. Og det har vært med på å hjelpe meg å bli frisk, fordi man må jo smake på ting, og man må jo på en måte lære seg å jobbe med de råvarene, da. Så det at jeg på en måte fikk den interessen, har på en måte vært med på å hjelpe at man har fått et mer normalt forhold til mat og det med spising, da. Det kalles jo nesten sånn eksponeringsterapi, det her. Ja, det kan du si. Det er jo helt nydelig. Du, jeg må jo bare spørre, hvilket bakeri snakker vi om? Må vi drive litt reklame her? Jeg er lærling på noe som heter Vereide Bakeri. Så det er et lite familiebakeri på Sandane i Gloppen kommune. Da kan vi bare huske det at alle som skal reise forbi Sandane og Gloppen i sommer, de skal innom bakeriet og hilse på Håvard. Ja, det Det må skal jeg dere i hvert gjøre. fall, det skal jeg i hvert fall gjøre når jeg skal på ferie. Ok, men du, litt sånn vi må jo snakke litt om dine planer videre òg. Du er keepertrener i klubb og land og kretslag, var det sånn? Ja, stemmer. Ja. Hvor tid i denne prosessen er det du bestemmer for at du ønsker å satse på å bli keepertrener? Nei, altså det at jeg ble keepertrener, kom som et resultat av at jeg fikk spørsmål fra kretsen litt etter at jeg hadde gått ut, om det kunne være noe jeg kunne tenke meg. Og det var det absolutt. I starten var det veldig vanskelig. For det var på en måte å ta steget inn i Sogndalsmiljøet og inn i fotballmiljøet. Og det var noen økter der jeg syntes det var veldig tøft. Og at man, ja, det var en enorm sorg for at jeg ikke har sjanse til å stå der sjøl. Men så skal jeg på en måte være med og hjelpe til. Men så har det på en måte utvikla seg til at det har blitt en arena der jeg kan få utløp på noen av de samme følelsene som jeg fikk som spiller, bare at jeg er der som trener i form av at jeg skal hjelpe andre. Og så har jeg jo litt sånn Hoveddelen av keepertreninga som jeg har drevet med, har jo vært for min bror, da. Så det har jo vært med på å yte oss et veldig nært forhold som jeg setter stor pris på. Og så har det jo på en måte gitt meg innpass litt mer i Sogndal-miljøet, og jeg har på en måte fått en annen rolle. Så den keepertreninga, den er noe som jeg setter mer og mer pris på etter hvert som jeg blir flinkere og flinkere, da, vil jeg si. Er det sånn at du ser på det her som litt sånn hobby, det å være keepertrener, eller er det noe faktisk du kan ha litt ambisjon om, at du kanskje vil bli keepertrener på fulltid, eller hva tenker du der? Altså, jeg har tenkt litt på det, men akkurat nå så er det på en måte noe som jeg gjør fordi det er kjekt, og fordi at jeg føler at jeg kan være med å bidra. Jeg har jo tenkt på at det kunne vært kult å være med som på fulltid, men per nå så er ikke det noe jeg kommer til å satse på akkurat nå, i hvert fall. Ja, det du er keepertrener for, da. Syns jeg det er kult at det er du som er keepertrener. Det at du er i så ung alder, og til tross for din unge alder, så har du en veldig bra bakgrunn. Så er det noe de syns er kult og kjekt. Ja, men broren min syns det er så kult å bli trent av meg. Det skal ikke jeg svare for han på, men nei, altså altså, de har begynt å bli så små, de som jeg trener, at de kjenner meg nesten ikke. Så jeg håper de syns det er kult, i form av at jeg har noe å komme med, og ikke i form av at jeg heter Håvard Hetle og har vært en OK keeper sjøl. Men i og med at du sier du har vært en person som har stilt veldig store krav til deg sjøl, og så ser du på en måte gjerne det at det kan ha blitt litt sånn kontraproduktivt i din situasjon, har du lært noe av det som gjør at du på en måte vil ha en annen type tilnærming til de du skal trene, f.eks.? Ja, absolutt. Absolutt. Så det som jeg tar med meg inn som trener, er jo på en måte at det eneste jeg krever av deg som utøver, er at du stiller opp med en energi som gjør at jeg får energi av å trene deg, og ikke at du drar energien ut av meg. For det er det eneste jeg trenger for å prestere som trener, det er at de utøverne jeg har faktisk, ja, når jeg snakker til deg, så ser du på meg.
Og hvis jeg gir deg en tilbakemelding, så prøver du å gjøre noe med det. Det er liksom det eneste jeg krever, på en måte, er at du gjør så godt du kan, da, gjennom ting. Og at du stiller opp fordi du har lyst, og ikke fordi du må, eller fordi foreldrene dine har sendt deg. Så jeg stiller ingen krav til om du redder den ballen eller den ballen. Det eneste jeg krever, er at du har et smil om munnen, og at du kommer fordi du syns du har det kjekt. Når du sier, altså jeg har jo vært trener sjøl for gutter som er litt mindre, og da har jeg jo merka det ofte det jeg spiller han som nødvendigvis ikke vil springe, og derfor det er med på keepertrener. Merker du fort at det er noen keeper som vil, og merker du det at det er noen som er der fordi de ikke vil spille ute, liksom? Ja, det gjør jeg absolutt. Og det er jo litt av det som jeg kan synes er vanskeligst, og er hvordan skal man på en måte håndtere en gruppe der man har noen som vil, og noen som på en måte bare er der fordi de står nå i mål, fordi de ikke har verken høyre eller venstre fot. Sant? Det er vel kanskje det som jeg synes er mest krevende. Det å finne ok, hvordan skal jeg gi det beste av meg sjøl til hele gruppa. Og i starten så strevde jeg veldig med det, og var veldig opptatt av de som var best, og de som ga meg energi, og så mista jeg litt de som ikke ga meg energi, da. Men jeg opplever i hvert fall det at nå når jeg har litt erfaring, så klarer jeg å binde hele gruppa sammen og gi hver enkelt oppgave som gjør at den kan ha det kjekt når de er på trening. Ja, nå er jo du ung og har mye å lære som keepertrener, men kan du fortelle litt mer hvor det går i? Jeg tenker det er veldig mange foreldretrenere som sikkert sitter og hører på, og det er dessverre altfor få som kan noe om keepertrening. Og keepertrener, det er det ikke mange av, så er det noe tips du kan gi videre, eller hvordan du gjør det som keepertrener? Ja, altså, det er litt sånn morsomt, fordi etter at jeg har blitt keepertrener, så har jeg egentlig fått en helt annen forståelse for hvordan på en måte den keeperposisjonen funker. Så jeg skulle ønske at jeg hadde meg som keepertrener da jeg var 8 år, fordi at jeg har fått en helt annen forståelse for hva det er som er på en måte basen i teknikken. Og det er én ting som jeg trener uansett om det er ja, uansett hva nivå jeg trener på, så er det én ting, og det handler om å ha en linje gjennom kroppen sin. Det snakker jeg om til uansett hva nivå jeg trener keepere på. Og den linja, den går jo på at når du er i en god grunnstilling, så har du et balansepunkt som går ifra skulder, gjennom kneet og helt ned i tåa. Fordi når du har det balansepunktet, så for det første så står du mye er du mye mer robust. Så uansett om du får et hardt skudd eller et rolig skudd, så er du i posisjon til å håndtere det skuddet. Og når du har den linja gjennom kroppen, så for det første så har du mulighet til å skape kraft, og du har mulighet til å flytte deg i den retninga du må på mest hensiktsmessig måte, på grunn av at du har en grunnposisjon som er god i utgangspunktet. Så det er vel på en måte min sånn fremste kjepphest som keepertrener, det er å ha den linja som går gjennom kroppen. Og så er det jo selvsagt viktig med grep og med fallteknikk og den type ting, men alt må på en måte starte med den balansen i grunnposisjonen din. Dette her skulle jeg ha hørt om for 20 år siden, for da hadde jeg jo på en måte kunnet gitt guttungen litt bedre veiledning, hører jeg. Jeg tenker dette her er jo utvilsomt gull for mange foreldretrenere der ute, og jeg tenker liksom foreldretrenere er vi jo avhengig av, men hvis du skal tenke litt sånn generelt i fotballen, da, hvilken kompetanse tenker du sånn spesielt yngre årsklasser og det som legger grunnlag for de som på en måte skal ta steget opp. Hva tenker du slags kompetanse som er viktigst å få inn hos de yngre i trenerteamene og apparatene rundt, sånn ut ifra dine erfaringer? Altså, det første som kommer opp, er jo at man bør ha noen i hver klubb som på en måte tar hånd om de keeperne, da. Og det trenger ikke være én på hvert lag, men det må være noen som samler dem en gang i veka eller noe sånt. Fordi at når jeg snakker med Nå kan jeg jo bare snakke for min krets, men når jeg snakker med de som er ute i klubbene sine, så for eksempel i helga så snakket jeg med noen, og de er 14 år, og når de er i klubbene sine, så spiller de bare ute. Og da tenker jeg liksom ok, da har ikke du forutsetninger for å stå i mål, da, når du ikke får trening i klubben din.
Så det første jeg tenker på, er jo at man må, eller ikke må, men det er mest ønskelig å ha noen som kan ta ansvaret for keeperne i hver enkelt klubb. Og selv om man ikke har den kompetansen, så driver jo kretsene med kursing. Og det å ta de grunnkursene kan være til stor hjelp, bare for å gi dem den grunnkompetansen og innføring i vanlig keeperteknikk. Og så sånn generelt så handler det jo om å utvikle de tekniske ferdighetene, og spesielt i ung alder. Sånn om det er med ball, eller om det så er det vel, ja. Men det er den keepertreneren som jeg tenker er mest mangel på, i hvert fall her i Sogn og Fjordane. Gamle Sogn og Fjordane. Tror det er ganske jevnt over hele fjøla og i hele Norge. Tenker litt sånn, tenker du at det ville vært en nyttig investering for mange klubber å hatt en person som jobber litt med, om ikke det er mentaltrenere, som i hvert fall jobber litt mer med de, hva skal vi si, psykologiske aspektene i og rundt fotballen i de fleste klubbene, eller tenker du det er utopisk eller unødvendig? På bane- og ungdomsfotball så tenker jeg at det er litt sånn litt unødvendig, spesielt å ha én som er på en måte tilknyttet klubben. Da er det viktigere at hver enkelt trener kanskje har litt kompetanse om, altså ikke nødvendigvis sånn ei utdanning, men at det går an å ta et eller annet kurs, sånn at man har litt kompetanse hvis man sånn at man kan ta tak i noen hvis man ser at de sliter, da. Det er vel det som jeg tenker hadde vært mest viktig. Og så er det jo essensielt i toppklubber at man har at en person som er mental trener, eller i den banen, sånn at for da har man jo litt eldre spillere som kan ta kontakt når de kjenner på ja, at de sånn som i den situasjonen jeg var, da. Helt suverent, Håvard. Vi skal begynne å gå litt sånn litt inn for en landing. Jeg har et ønske til for deg, og det er at du, hvis du liksom har unge utøvere som sitter der ute, og da tenker jeg egentlig unge utøvere hele tiden fra ned i 9-10 års alder opp til kanskje juniortid i hvert fall. Har du noen råd til de ut ifra dine erfaringer? Hva de kanskje må være obs på? Altså det første som slår meg, er jo tålmodighet. For det skulle jeg ønske at jeg hadde. At selv om man ser at det er en eller to på laget som skiller seg ut, og som får være med på landslaget eller får hospitere oppover, så hvis man har det ønsket om å bli god, og det ønsket om å trene hardt, så vil muligheten komme hvis man blir god nok. Så det er uansett om man får den muligheten når man er 16 eller om man er 24, så den muligheten kommer hvis man jobber hardt over tid, og hvis man er god nok. Så tålmodighet er vel det som jeg ønsker at jeg skulle hatt mer av, og som jeg gjerne skulle ha sett at flere unge har, da. Fordi nå er det jo blitt sånn i fotballen at man blir henta når man er yngre og yngre, og det er jo selvsagt veldig kult for de som blir henta, men så har det jo en haug med andre 15-åringer som blir veldig stressa fordi at man får ei stjerne i vennegjengen som plutselig spiller på A-laget. Så det er vel tålmodighet som er liksom Altså selvsagt jobb hardt over tid, men muligheten kommer hvis man blir god nok. Og den kommer uansett om man er 16 eller om man er 24. Det var fantastisk bra. Nå tør jeg nesten ikke si noe, for det var så god avslutning at alt jeg sier nå, blir ødeleggende. Jeg tenker tålmodighet er noe som jeg tror unge i dag strever litt med, fordi at de er en TikTok-generasjon Ja, absolutt. hvor alt er på en måte øyeblikkelig stimuli. Sånn at det er noe med på en måte å Vi skal ikke være sånne gamle fossiler som skal hele veien de mane til tålmodighet i forhold til hvordan ting var før, men jeg tror det er kjempeviktig, sånn som stemmer som du, da, som faktisk er en del av den unge generasjonen, og som på en måte òg ser at det er det som betaler seg over tid. Så det var, jeg synes det var et nydelig råd. Det håper jeg alle som hører på i og rundt barnefotball, tar til seg. Har alltid òg et siste avslutningsspørsmål. Hvordan har det vært å være med oss i kveld? Nei, altså, jeg var litt spent, det skal jeg være ærlig på. Fordi jeg vil jo ikke si at jeg er veldig aktuell innenfor fotballen lenger. Men det har vært kjekt å prate med dere, og jeg føler i hvert fall at jeg har fått
fått sagt noe fornuftig, og så håper jeg at det blir kjekt å høre på. Jeg syns du har sagt jævla mye fornuftig, og jeg vil bare arrestere deg på én ting, og det er faktisk det første jeg skal arrestere deg på i dag. Du er ikke uaktuell i fotballen. Jeg vil heller si at med din historie så er du brennaktuell. Sånn at jeg håper jo på en måte kanskje det at flere tar kontakt med deg, både klubber og kanskje også på en måte NFF kan kjenne sin besøkelsestid. For her har den på en måte en ressurs i en historie som jeg tror veldig mange kan ha nytte av å høre. Ja, men tusen, tusen takk for det. Ja. Supert. Du, sjef der oppe, har du noen spørsmål helt på tampen, eller ting du mener vi bør si noe om? Nei, ikke noe spesielt, men det er litt sånn som du sier, med at det kommer med et veldig bra budskap. Helt siden når jeg satt jo første sånn historie som jeg fikk ut, det var jo Alexander Andresen med sin kreftbakgrunn, og siden tid så har du hele veien hatt lyst i år da, til å jakte gjester som kan komme med disse budskapene. Så jeg føler 100% at vi traff på det vi ønska her i dag, og vi fikk et veldig bra budskap som jeg stolt kan promotere godt på sosiale medier. Og jeg håper mange får med seg det her, så det her er viktig, og det her er gull. Så jeg har kost meg, og jeg har lært mye. Fantastisk. Jeg må få lov å skryte litt av deg, sjef, at denne castingen syns jeg du skal være stolt av. Jeg gleder meg til du skal legge lista på dette nivået. Du, Håvard, nok chit-chat fra vår side. Vi skal si tusen, tusen, tusen hjertelig takk for at du stilte opp her hos oss i kveld og deler den historien og erfaringen du har. Det setter vi umåtelig stor pris på. Så har jeg en veldig sterk oppfordring. Hvis du skulle få lyst eller få tilbud om å bli keepertrener på fulltid, ikke gjør det før jeg har fått besøkt bakeriet ditt. Nei, det skal jeg gjøre. Det skal Jeg må jo smake på spesialitetene til Hetle. Ja, men det skal gå fint. Ja, det er bra, det er bra. Så oppfordrer vi igjen alle til å gå innom bakeriet i Sandane i sommer. Tusen takk for at du stilte, Håvard. Lykke til med keepertrenergjerning, bakeri og alle mulige andre ting du måtte finne på. Og så skal vi vel oppfordre Sander alle til å, som følger oss i sosiale medier, til å dele og følge og alt det der. Yes. Ja, supert. Da sier vi bare tusen takk for i dag. Tusen takk for i dag. Denne episoden var sponsa av Jæren Sparebank.